pedagogisk intelligens. En podcast om kunstig intelligens i skole og undervisning. Hei på deg, og hjertelig velkommen til nok en episode i podcasten Pedagogisk intelligens, kunstig intelligens i undervisning og skole. Og nok en gang har vi gleden av å ha med oss Odin Nøsen. Velkommen, Odin. Takk. Og som vanlig så har jeg med min kollega Eva Brattvold. Velkommen, Eva. Takk for det, Magnus. Dagens episode har vi kalt «Hvorfor får jeg ulike svar i ulike AI-tjenester?» Og Odin, du har vært med i podcasten to ganger tidligere. Hva er det du har tenkt og jobbet med i forhold til kunstig intelligens siden sist? Ja, altså, siden sist så vi har jo portlet videre med AI Rønnebergskolen som prosjekt, og vi har jo lagt til en del nye chatbotter og litt nye funksjoner som vi har synes har vært spennende å legge inn. Og så har vi også begynt å bruke det en del mer i skolen, og spesielt en av skolene våre har blitt veldig flinke å sette det litt i system og strukturere det. En del av bruken og erfaringen bak det. Og så har jeg jo tenkt at nå begynner det jo å komme en del av disse, eller de andre tjenestene som vi har ventet på, begynner jo også å bli tilgjengelige i Norge. Ikke nødvendigvis for utdanning alltid, men de er såpass tilgjengelige at de fleste kan bruke dem, og dermed så er den sånn, ja, hvordan er de å bruke sett opp imot ChatGPT som har vært tilgjengelig hele tiden, og for så vidt også det prosjektet vårt med AI Rønnebergskolen. Og der har jeg endt opp med å konkludere med at til skolebruk så er enda ChatGPT eller AI Rønnebergskolen modellen det som på en måte er det pedagogisk farbare i undervisning. Og da tenker jeg litt altså, og med hensyn til den titlen som er på denne episoden, så er det jo litt viktig at vi må teknisk bare si noe veldig viktig, at det er forskjell på en AI-tjeneste og den språkmodellen som denne tjenesten bruker. For det har jo lenge vært nå at det er jo OpenAI sine språkmodeller, GPT-3.5 Turbo og GPT-4, som er på en måte de to mest brukte språkmodellene. Og så blir de pakket inn i veldig mange ulike tjenester. Og når jeg har sprunget rundt og holdt kurs og litt sånne ting, så er jeg veldig på å si det at ChatGPT er OpenAI sin chat-tjeneste. Mens AI i Rønnebergskolen er Rønnebergskolen sin chat-tjeneste. Men begge to bruker språkmodellene fra OpenAI. Ja, men jeg tenker litt på det, Odin. Fordi at AI i Rønnebergskolen, det har jo blitt veldig kjent utover hele landet, tror jeg, etter hvert. Det er veldig mange som har hørt om prosjektet og er veldig interessert, og mange har veldig lyst til å gjøre noe av det samme hos deg i sine kommuner. Og en ting som jeg har testet litt frem og tilbake på, det er jo at jeg har lagd litt mer komplekse skript for å prøve å få den enda mer pedagogisk i sin dialog, for det er jo det dere bygger opp til. Men jeg ser jo det at det er en kjempeutfordring med at jeg da bruker ChatGPT 4.0 når jeg lager og tester disse litt mer komplekse skriptene, mens i Skole-Norge så snakker vi jo stort sett om 3.5, og det er jo et økonomisk hensyn, men det fungerer veldig, veldig mye dårligere, synes jeg. Hva tenker du om det? Nei, altså, det skal vi ikke stikke under en stol. Altså, hvis du tenker på hvor flink GPT-4 er i forhold til GPT-3.5, så står det nok i forhold til prisen. Og vi har hatt anledning i et litt annet prosjekt til å finne ut en slags gjennomsnittpris på hvis alle bare bruker GPT-4, så fant vi ut at snitt prisen per request, som jeg valgte å kalle det, altså snittprisen på hver gang du initierer en dialog, så hver gang du skriver noe for et svar, og så går det en liten dialog, men snittprisen på en sånn overordnet dialog fant vi ut at ble 80 øre per spørsmål du stilte.
Og hvis du da tenker at du har 1000, at noen skriver, eller du har 1000 innspill og får 1000 svar i løpet av ett døgn, så har jo det da kostet deg 800 kroner det døgnet. Ganske stor kostnad for kommunene som de kanskje ikke føler at de skal ta seg råd til. Nei, og 1000 spørsmålsvar er ikke nødvendigvis så veldig mye hvis du har mange elever. Men nå, det er en snittpris som vi snakker om, så det er noe for at, fordi at dess lengre en dialog blir, dess flere tokens som du betaler for går der med i behandlingen, så du betaler mer og mer, dess lengre dialogen er. Og hvis du da tenker at GPT-3.5 er 20, eller ja, snitt et sted mellom 20-30 ganger billigere, så skjønner du at i stedet for å betale 800 kroner dagen, så er det helt greit å betale 40 kroner dagen. Det er jo begrunnelsen for at de fleste ender opp med å bruke GPT-3.5, det er den ene grunnen. Den andre grunnen er at en har så lite tilgang på tokens per minute med GPT-4 i disse API-modellene, som gjør at det begrenser hva du kan tilby elevene og lærerne av GPT-4-tjenester i en sånn chatbot. Så det også er med å på en måte løse litt problemet. Det tredje perspektivet i det er litt hvorfor vi gjør det. For du, Eva, har jo en interesse av å få den til å være så smart som mulig, og dermed så genererer du annonserte ledetekster som får få liksom tynt ut av det gode svaret til akkurat det du ønsker å gjøre. Målet med AI i Randebergskolen er litt sånn todelt. Den viktigste delen av det er at elever og lærere får tilgang til teknologien, så de får lekt seg med han og gjennom det arbeidet de gjør, skjønner hva en språkmodell er. Og da trenger de ikke nødvendigvis ha den god kvalitet. De trenger egentlig bare en som er god nok til at de kan bruke det som et greit nok verktøy, samtidig som de forstår hva dette er for noe, med tanke på hva de skal lære videre. Så det er en sånn avveying av hva er det som er målet med å gi dem tilgangen til det, og hva er prisen i forhold til det. Så skulle vi gitt de bare toppkvalitet, og kanskje læreren skulle ha et masse toppkvalitet til å få lagt ting og tenkt ut ting, så er det jo GPT-4 som er det beste, men kommer også med en pris opp i alt dette her. Så, men at GPT-4 er smartere enn GPT-3.5, for all del. Vi har tjenester på AI Randebergskolen som er meningsløse hvis jeg bruker GPT-3.5, og som gjør en vei nok jobb med GPT-4. Du sa et eller annet her, tokens tilgjengelig. Det må du forklare litt nærmere. Ja, når vi har et abonnement enten hos OpenAI eller hos Microsoft sin Azure OpenAI-tjeneste, som den heter hos Microsoft, så får et abonnement eller en deployment, alt dette hva ord du bruker, tilgang til et visst antall behandlet tokens i minuttet. Og tokens i dette sammenheng er en stavelse. Så hvis du har en tekst på 300 ord som skal behandles, så brytes den ned i stavelser, så du kan godt hende at du da sitter med 450 stavelser. Nei, ja, 450 stavelser, litt mer enn antall ord. Og så er det da at du betaler for hvor mange stavelser må nå denne tjenesten jobbe med, og så får du et svar på kanskje 100 stavelser, som du har en egen pris for alt det som. Og til sammen da, så har du jo jobbet med 550 stavelser i den utvekslingen, for å si det sånn. Og så er det en grense på hvor mange stavelser du får lov til å bearbeide i løpet av ett minutt i abonnementet ditt. Eller i det abonnementet som for eksempel Randebergskolen har. Og akkurat nå med Microsoft som vi bruker, da har vi lov til å bearbeide 300 000 stavelser i minuttet. Det er jo en del stavelser, eller det er på GPT-3.5. Og det er jo en del stavelser i minuttet. Men hvis vi da blir mange nok elever og lærere som bruker tjenesten samtidig, så kan det jo godt hende at vi når denne grensen på 300 000 bearbeidede stavelser i minuttet. Og da bare for å sette det i perspektiv, grensen for GPT-4 er 40 000 stavelser. Og det betyr at hvis en klasse går inn på en av tjenestene som vi har den som gir deg tilbakemelding på en oppgave. Den må legge en oppgavetekst litt sånn. Hvis du legger inn det, så kan det hende at du lett legger inn 7000 stavelser. Og så kjører alle 25 elevene dette på en gang.
de legger inn og trykker send inn sånn noenlunde samtidig, da når du grensen med 40 000 stavelser per minutt, umiddelbart. Og da er det bare en klasse som holder på. Men da er det kanskje litt sånn som jeg opplevde når jeg begynte å jobbe med datamaskiner, og vi satt og la inn ting i regnskapssystemet for eksempel, og så kunne det jo gå både 3, 4 og 5 minutter, og i enkelte tilfeller så kunne det faktisk gå opp til en halvtime mens han bearbeidet. Så det med responstid var vi veldig godt vant med når datamaskinen begynte å bli tatt i bruk i bedrifter. Ja, du får respons med en gang, men den responsen du får at whoops, tjenesten har overgått antall tokens per minute, vent i 15 sekunder. Og så de får jo beskjed om det, men det er liksom den magiske grensen som vi må forholde oss til. Og selvfølgelig, hvis en stor kommune skal nå lage en tjeneste og rulle det ut for alle elever i denne store kommunen, så er 300 000 tokens per minute. Det er en grense du kan nå rimelig kvikt, hvis du er stor nok. Og så kan man søke Microsoft om å få økt de grensene, men foreløpig så sitter nok Microsoft nok så på ballen der, og avvente at de skal rulle ut Copilot for å se hvor mye datakraft de trenger til den tjenesten før de begynner å gi andre datakraft. Så meg bekjent så får de aller fleste, om ikke alle, foreløpig bare avslag på en søknad om å øke kvotene. Men nå har vi snakket om ChatGPT 3,5 Turbo, og vi snakket om 4. Du har også vært ute og prøvd litt på Bing sin, og du har prøvd på Bard. Hvordan er det der? Ja, så Bard er jo gjort tilgjengelig på norsk også, og den satte jeg selvfølgelig meg ned og begynte å kose meg litt med, og det er vanskelig å vede hva den kan og ikke kan, for det er veldig tydelig at den er ikke så flink som GPT-3.5 eller GPT-4 til å være i dialog med deg, som OpenAI sin modell er veldig flink til. Den er jo trent på å være i dialog. Og det betyr på en måte at mange av disse tingene som jeg synes er kjekke i AI Randebergskolen, bare for å referere det til det, det med å på en måte gå i dialogen med å få han til å lade som han er en person, eller i en sokratisk dialog, eller svar opp til at du er en ung elev og litt sånne ting, den typen ting er bare elendig på. Så han går ikke inn i den dialogen, og hvis du ber han om, jeg vil gjerne ha en sokratisk dialog med deg om dette temaet, så gjennomfører han en sokratisk dialog for seg selv på skjermen, men du får aldri være med i den dialogen, for å si det sånn. Så han har ikke lyst til å gå inn i den typen ting, men så kan du selvfølgelig også da skrive at den er jo koblet opp til internett, Google Bard, så du kan jo skrive inn ting og du vil få svar utifra noe som Bard da har søkt på internett i forhold til, eller kikket i basen til Google. Men du får aldri helt vite hva han har sett i enda. Det skal vist komme, og dermed så betyr det at du skjønner ikke alltid hvorfor du får svaret, for svaret kan være rimelig på jordet. Jeg har av og til spurt en sånn der, hvem er med i foreningen Spillpedagogene? Og dermed så burde han jo gå inn på nettsiden Spillpedagogene, og så se litt hvem man finner der. Det går sjelden bra. Og jeg vet ikke hvorfor det ikke går bra. Og da er det litt sånn, da er det jo lettere egentlig bare å søke til Spillpedagogene på Google, i stedet for å bruke Bard til dette. Men Bard kan jo gjøre noen sånne enkle tekstting, men han er på ingen måte bedre enn ChatGPT 3.5, og egentlig så er han ikke bedre enn ChatGPT 3.5, selv om man kan være på nett, selv om GPT 3.5 ikke er det. Så akkurat det der synes jeg er en liten sånn, må bare liksom være veldig ærlig med å si at Bard er ikke på plass i forhold til som en språkmodell eller som AI, hverken i forhold til det å søke på nett, eller det å gå inn i en litt sånn fagdialog med han. Der synes jeg enda at ChatGPT eller disse API-ene fra OpenAI vil gjøre en bedre jobb i seg selv. Men så den er på Bing, som ja. den vet vi at Bing har jo både 3,5, og den har ChatGPT-4 i kreativ modus. Men selv om det er disse motorene som ligger bak, hvordan føler du resultatene du får når du spør Bing? Ja, altså, jeg trodde Bing brukte 4 på hele linjen, jeg nå.
Som jeg har fått forklart I hvert fall, så det bare kreativ modus som bruker 4.0 når jeg snakket med Microsoft for 14 dager siden. Og så bruker de to andre samtalemodusene, de bruker 3.5. Ja, ok. Det så jeg har jo brukt Bing Chat Enterprise, eller jeg brukte Bing Chat før også, men også kikk litt på Enterprise-utgaven når den ble tilgjengelig her for Randaberg kommune også. Og Bing Chat, hvis man bare tar det først, I forhold til det at den er mer ærlig om hva han søker og finner på internett. Så hvis du skriver et spørsmål til Bing Chat, så vil han på en måte si at nå søker jeg på dette, og når han skriver et svar, så vil han også skrive hvor, altså han hiver inn kildene til meg, altså hva slags nettsider mener jeg fant ting på. Men da kommer det jo veldig tydelig frem at Bing Chat jo også bare et søk gjemt inn I en språkmodell. I den forstand at det som jo skjer når du stiller et spørsmål, det at teksten du skriver blir analysert for å finne ut hva de viktige ordene, sånn at han vet hva han skal søke etter, så søker han litt I. Og så finner han noe tekst på noen nettsider, og så bruker han noe av den teksten til å putte det inn I ledeteksten som blir generert hos språkmodellen som vi får se svaret på. Og utfordringen med det svaret vi får jo at det prisgitt den teksten som ble lagt inn fra de nettsidene. Og hvis han da har funnet gode nettsider, så vil svaret være bra. Har han funnet nettsider som ikke traff helt, så vil svaret være dette dårlig. Og så det jo noe ledetekst bak Bing Chat også, som jeg ikke helt skjønner hva for den gjør underlige ting. Den har vist seg som Bard at han også like dårlig til å delta I en dialog. Hvis du vil han skal delta I en sokratisk dialog, så, så kan du risikere at han begynner å søke opp Sokrates. Og så skriver han noe om Sokrates, og så gjennomfører han en sokratisk dialog, men han går aldri inn I disse rollene som jo ChatGPT god til å gjøre. Og så risikerer at du får litt sånne rare spørsmål. Altså, jeg snakket med Bing Chat selv om Bing Chat Enterprise, og så står det litt sånn uklart på siden at det du skriver I Bing Chat Enterprise vil aldri bli brukt til å gi deg spesifikk reklame, og det jo greit å avklare til alt slags sånne ting. Jeg har ingen bagtanker med at dette blir brukt til noe sånn, men så spurte jeg da, kommer du til å vise meg reklame I Bing Chat Enterprise? Og så får jeg et tydelig svar, at jeg vil ikke vise deg reklame I Bing Chat Enterprise, jeg her for å hjelpe deg med å finne informasjon du trenger, ha en fin dag, tommel opp, stopp. Og nå får jeg ikke lov til å gå mer I dialog. Han stenger skrivefeltet, og så skriver han, det kan være på tide å gå videre til et nytt emne. La oss starte på nytt. Og det det eneste jeg kan klikke på, om å begynne å prate på nytt. Så jeg får ikke lov til å gå inn I en diskusjon om at jeg synes det var noe uklart med at han ikke viser meg reklamesvaret. Selv om det ikke det som står I beskrivelsen, så jeg lurer fremdeles på, men vil du vise meg reklame? Men jeg bare stopper dialogen med meg. Aktivt, så det et eller annet I skriptet til Bing Chat som sier, nå stopp med denne dialogen, nå får du ikke fortsette, du må begynne en ny dialog. Det det ene rare eksempelet som viser at det noe bag der. Det andre at Bing Chat kan jo nå begynne å kikke på bilder, det kan Bard også for øvrig, og beskrive hva som på bildet. Så jeg lastet opp et bilde jeg har av en junior som satt og synes det var kult med alt det nye verktøyene som man har på elektro. Og så ba jeg bare Bing Chat om å beskrive bildet. Og Bing Chat beskrev bildet helt ypperlig. Om man ser en person som sitter på gulvet med mange verktøyutstyr rundt seg, og hva personen har på seg, og verktøy og sånne ting, og hva gulvet ser ut, og bildet ser ut til å være tatt I en stue eller et verksted. Og så dukker det opp. Du glad I å lage ting, smiler mor. Og så skriver jeg, det ikke et bilde av meg. Og så, beklager, jeg trodde det var et bilde av deg. Hvem det da? Det noen du kjenner eller beundrer? Og så begynner jeg å lure på, og smil, eller med en sånn tanke-emoji. Og så begynner jeg å lure på, hvorfor havner jeg I denne dialogen? Hva slags ledetekst det som ligger bak Bing Chat som får meg inn I denne dialogen? Er det en rest av noe som ligger på Bing Chat generelt, som nå interessert I å skaffe informasjon om, som man skal bruke til reklame, som Enterprise ikke gjør, men som vi enda bare ser en rest av? For
Dette har ingenting med det jeg spurte om. Jeg bare spurte om beskriv bildet, som han gjorde, men så spør han meg om andre rare ting. Og det gjør jo også at det blir en sånn, kan vi bruke Bing Chat Enterprise til undervisning, hvis de elevene hadde hatt tilgang til det, så blir det sånn, egentlig ikke noe til det som vi nå bruker AI i Randabergskolen til i særlig grad. Fordi Bing Chat vil gå på nett, og han vil søke etter ting, og du kan risikere at han finner feil ting. Så det ChatGPT eller API-en ikke søker på nett, men vil skrive ut ifra det han er trent på, så vil den ofte gjøre mer korrekte ting enn det Bing Chat gjør. Og da forsvinner jo hele hensikten med Bing Chat koblet opp til internett i min verden. Så, og så mener jeg jo også at det halve det pedagogiske trikset med AI i Randabergskolen er at elevene opplever at de kommer i en dialog med en samtaleparter som vil de vel, og som aldri går lei av de, og som vil forklare de ting i en sånn dialogsform i en eller annen, og at jeg kan stille dette inn til at det er tilpasset ulike situasjoner. Og ingenting av det fungerer godt, hverken i Bard eller i Bing Chat. Så sånn til skolebruk så har jeg liksom endt opp med at tilbake igjen til enten ChatGPT eller disse API-ene. Det er det som gir en god pedagogisk verdi i skolen, mener jeg. Og så jeg husker hvor dårlig Bing Chat og Bard i praksis er som en chat som er koblet på internett. Der liker jeg faktisk bedre ChatGPT Pro koblet opp til internett. Den synes jeg faktisk gjør en bedre jobb, selv om den også bruker Bing. Men jeg tror OpenAI har gjort en bedre jobb enn Microsoft med hvordan det kobler seg opp til internett og kan bruke ledetekster til. Så det du sier er litt sånn i sånn korte trekk, det er egentlig at dette med dialog er veldig fraværende. At kanskje når man sier sånn, er du glad i å lage ting? Er det et slags forsøk på en slags personalisering og komme igjen på en for dialog, men at den blir veldig rar og kunstig, og at i skolesammenheng så gir det på en måte ikke så mye mening som det andre. Men jeg har jo også sett at i sånne tjenester som for eksempel i Bing, så dukker det jo på liksom tilleggsfunksjonalitet. Da tenkte jeg at vi må kanskje innom, fordi jeg ser jo at man da kan be lag spørsmål som er basert på denne nettsiden, for eksempel. Og jeg er jo per dato ikke så veldig imponert over det. Jeg synes det blir veldig mye sånn finne svar i teksten spørsmål, egentlig. Men det er jo veldig mange som kaster seg på sånne muligheter i lett å liksom kunne generere opp denne type, skal vi si, oppgaver eller tester sine elever. Ja, min igjen erfaring så langt, og det tror jeg jo for så vidt de fleste som har brukt språkmodeller en del, og da er forskjell på 3, 5 og 4 her, for all del, men det er jo at når en språkmodell lager noe, altså den skriver ting som, mer som en sånn kunnskap, altså du ber han om å beskrive noe, så skriver han ofte fryktelig generelt. Altså, jeg har blitt relativt flink til å se tekster som noen har ikke gjort en god jobb med i forhold til språkmodeller, fordi jeg gjenkjenner måten ChatGPT skriver generalisert språk på norsk. Altså måten han ordlegger seg på, måten han setter opp ting på, som gjør at dette er så generelt at det antageligvis er skrevet av en språkmodell. Et menneske hadde blitt mer konkret i hva han skriver. Og det er litt det som du sier, at når han skal lage spørsmål fra siden, så blir det fryktelig generelle spørsmål, som ikke innbyr til at språkmodellen har skjønt noe om hva som er viktig å lage spørsmål om på siden, som ikke er overraskende, for det er ikke det en språkmodell er flink til. En språkmodell er jo bare flink til å svare opp med naturlig språk på det som du skriver til språkmodellen. Så gjennomfør det som du jobber med, Eva, med å lage gode ledetekster, der du gir språkmodellen masse kontekst og på en måte tenker, gjennomførselstein, ut fra, han tenker jo ikke ut fra innhold, han tenker jo ut fra teksten som han får. Sånn at han tekstlig vet hva han skal svare på en bedre måte litt senere, når han skal svare. Han,
Han har jo ingen kunnskap om det du skriver i teksten, sånn som vi mennesker forstår det. Og det gjør at det, en del av disse tingene blir veldig generalisert. Og så oppdager lærere og elever, vi har jobbet en del med dette i Randaberg, med når vi ber språkmodellene om å komme med tilbakemeldinger på oppgaver som elevene skriver. Og det setter vi i en forhåpentligvis god kontekst sammen med elever, sånn at elevene skal vurdere den tilbakemeldingen de får, om de synes den tilbakemeldingen var en god tilbakemelding. Utifra hva de selv har skrevet, hva de selv tenker at det burde være en god tilbakemelding, så vi tar elevene med i prosessen. Og noen ganger så gir han gode tilbakemeldinger, og noen ganger gir han veldig generelle tilbakemeldinger. Og problemet med de generelle tilbakemeldingene er at eleven kan lese det som en god tilbakemelding. Men det, han er fremdeles fryktelig generell. Det er litt som å skrive at du må rette å skrive feil. Altså det er en sånn, ja, ja vel, det kan du si til alle tekster. Det blir litt sånn horoskopaktig, at det blir generert en tekst som passer til alle tekster. Ja, og da er det jo viktig med denne konteksten hele tiden, og jeg ser jo at det er fryktelig komplisert å prøve å få med all kontekst. Ja. Og jeg ser også det her at i og med at jeg selv også kjører betalingsutgaven, altså jeg kjører proversjon, så har jeg lagt inn noe informasjon om hva jeg holder på med å jobbe med, og det fører jo av og til at man plutselig skal trekke med lærere inn i alt det jeg spør om, selv om det jeg spør om ikke har noe med lærere å gjøre i det hele tatt. Så det blir litt sånn rar iblant på det. Jo, men det er jo et godt eksempel på dette med at det som legges inn som en del av ledeteksten som sendes inn som skal bearbeides, vil være veldig styrende for hva du naturlig nok får som svar. Og som er for så vidt det som er delvis utfordringen, tenker jeg da, til Bard og Bing Chat, med at du jo ikke alltid vet hva som blir lagt inn som en del av ledeteksten, og dermed så er det vanskelig å forholde seg til svaret på en god måte. Og det der jeg tenker igjen, det er viktig det som jeg nevnte med elever, at elever som skal lære å bruke dette til ting, må inn og være med i prosessen. De må skjønne hva en språkmodell egentlig gjør når du ber den om å komme med en tilbakemelding på noe du har skrevet, eller når du ber han om å gjøre noe som du har skrevet. Og jeg har av og til sagt at det en språkmodell er dårligst til, det er å produsere tekst av seg selv. Og da mener jeg med at hvis du bare gir han en setning som skriver noe om dette, så vil han skrive noe om dette, og så vil hvor bra det er, det vil jo være utifra hvor godt han er trent på akkurat å skrive om dette, som du ber han å skrive om. Men hvis du gir han mye kontekst, hvis du ber han om å gjøre en oppgave i mange ledd, sånn at han selv produserer tekst som han så bruker som en del av den fortsatt leddeteksten, altså du har liksom flere lag i dialogen med kunnskap, der du ber han om å liksom lag litt mer, det fungerer veldig mye bedre enn hvis du lager bare et stort spørsmål i starten. Men da må du også kontrollere at det som han skriver underveis gjenstemmer med virkeligheten. For det er jo ikke alltid at det er tilfelle. Hvis vi nå skal prøve å gå inn for landing i denne episoden, så Odin, hvis du skal oppsummere litt til slutt og gi litt sånn praktiske tips til lærere, og da er det jo sånn at veldig mange er jo ikke så heldige at de har en AI-modell som Randaberg-skolen har. Hvordan vil du oppsummere bruk av de forskjellige AI-modellene? Altså, min generelle advarsel, lærer deg hva en språkmodell er, sånn at du skjønner hvordan den virker, for det er da du forstår hvorfor du får det svar du får. Og ikke la deg lure av at svaret høres veldig smart ut, for den eneste som synes at det svaret er smart, er at det er du som leser det, og det smarte er forstått i ditt hode. En språkmodell skjønner ingenting av det han har skrevet på skjermen. Så det meningen oppstår i det du leser det. Du har lov å kalle det som står på skjermen en slags ekko av det han er trent på. Litt forenkt, det er for enklere sagt. Men det er fremdeles det som så datamaskinen, eller språkmodellen, meningen oppstår når du leser det. Men til skolebruk så mener jeg jo da fremdeles at det er forsiktig med chat, Bing Chat og Bard.
For de legger så mye inn i ledeteksten som du selv ikke nødvendigvis har kontroll eller vet noe om, til at du, det kan være vanskelig å vurdere det svaret som kommer om hvorfor du får det. Og da vil faktisk det å bruke ChatGPT, eller lag deg din egen utgave av AI Randebergskolen, det er ikke en uoverkommelig ting. Jeg har skrevet på bloggen min, som jeg da bare skrøyde av, IKT og skole, det har jeg skrevet en fryktelig enkel oppskrift på hvordan du raskt kom i gang med din egen, som takler fint en stor skole, og kanskje også en liten kommune. Og enda så er AI Randebergskolen åpen for alle. Jeg har nå sagt at det er når vi når denne tokens per minute grensen vår, at da må vi begynne å stenge ned. Men vi er ikke der enda, så dere som ser denne podcasten eller lytter til den, dere må jo enda for all del ta en tur innom og bli kjent med hva språkmodeller er hvis dere ikke kjenner fra før. Og så slår jeg også et slag for at det står jo en del tips til elever og lærere på den siden i forhold til hvordan kan bruke det på en god måte i skolen, eller i hvert fall en god innfallsvinkel til det, og så må en jobbe videre med det selv. For det skal jeg heller ikke stikke under stol, at dette er jo ny teknologi, og med, altså, jeg mener jo at den har sin misjon i skolen for all del, veldig viktig. Jeg tror jeg har tenkt å si at det er den viktigste teknologien, eller digitale teknologien som vi har tilgang til skolen i skolen nå, etter internett. Og jeg sier vel også ofte at jeg ser ikke på dette som digital teknologi, eller en tjeneste, jeg ser det på mer som en form for infrastruktur. Altså, jeg tror vi må sammenligne kunstig intelligens med internett, altså det er noe som alle på et eller annet nivå må ha en tilgang til, og en type infrastruktur vi kommer til å benytte oss av i ulike sammenhenger, på samme måte som vi gjør med internett. Men hvis dere vil være på en måte å bli kjent med språkmodeller, så leg dere med ChatGPT, og gjerne ta turen innom AI Randebergskolen, eller hvis dere får tilgang til Universitetet i Oslo sin nye tjeneste, NDLA sin som kommer neste uke, tror jeg. Sikt skal jo også tilby noe til høyere utdanning, eller til alle, så på å si, siktorganisasjoner. Så bruk de, jeg på å si, generelle språkmodellene mer enn Bing Chat og Google Bard i undervisning, vil jeg sagt. Da var det siste ordet for i dag. Takk, Odin, for at du nok en gang delte dine visdomsord til oss og lytterne våre.